Da er vi i gang med uka, folkens. Og skal vi se. Her starter uka. Ta på meg skien. Men ingen stava. Kun en båt. Nå må jeg bare ut og gå uten stava. Så jeg er motivert i hvert fall. Jeg har lyst til å gjøre jobben. Og så kjenner jeg jo at det er jævlig kjipt, men nå skal jeg bare prøve å legge det bak meg, og så skal jeg gjøre det beste jeg kan for at jeg fortest mulig skal bli frisk og fortest mulig kan komme tilbake og gå fyring. Så da er det bare å ønske meg god tur, og så fordelen da er at jeg kan filme en del, for da når jeg går rundt så kan jeg gå mens jeg filmer. Jeg må se det positive i det. Nå går jeg ut og kriger noen en time eller to. Det går tungt, men at det går litt tungt, kommer det opp, og så møter du det her. Hvor fint er det her, da? Det er artig med press. Herregud, du har fylt hele... Hele huset med snø. Her er skoen. Du skal jo ikke... Du skal jo ikke bil her. Du må ta et kurs. Og så har du bilen midt i mellom. Og så freser vi. Men så er det hva fint å bli så. Ja, det er kjempe. Du har jo vært flink på tur. Du er veldig flink. Så her skal vi... Nå skal jeg vise dere hvor mye snø faktisk kommer opp her. Bare se på den haugen her. Stille deg ikke her, pappa. Går pappa faktisk til... Her? Ja. Det er ganske mye også. Så jeg har jo en hånd som ikke funker, så dessverre så er jeg så uheldig at jeg ikke får lov til å mokke selv. Jeg skulle veldig gjerne mokka selv, men det fikk jeg ikke lov til, eller får jeg til. Så... Sånn er det, men det følger jo den fresen min da. Ja, det sto ikke i arbeidsbeskrivelsen til pappa, så står det «Åh, mokking av snø!» Han sliter så gærlig nå. Så det her er en fin start på uka. Nå snør det. Det har snødd så mye natt at jeg skulle på behandling nå. Men en bil som står fast, jeg kommer ikke på behandling. Så da må jeg gå inn og sette meg og slappe av og spise litt lunsj. Og jeg skal på et møte, sette på, så blir det spennende å se om jeg rekker det. Det får vi nå se på. Men vi er i gang med uka, og det er helst ikke så mye snø. Nei, så nå har jeg faktisk akkurat stresset ut fra et møte. Vi har hatt et møte med Gjørabygg, og lagt siste plan for hytta mi, som skal stå ferdig nå, er det bestemt, 24. mars. Så i det jeg kommer hjem fra Kanada, så er hytta ferdig, så jeg gleder meg som en liten unge til den hytta som skal stå ferdig. Så nå har vi egentlig lagt alt de siste planene, og alt er klart. Alt fra sengetøy til vaskemaskin til stikkontakter til alt, så det er faktisk helt rått. Så jeg skal se, jeg har noen klipp, så de skal sende dere nå, så dere får se. Og så tror jeg vi bare sier at vi gleder oss fantastisk mye til den Gjørabygg-hytta skal stå ferdig. For den blir så nydelig at dere skjønner ikke. Men på en ellers ganske snøatt dag, så er det her et lyspunkt. Selv om det nå ikke ble skiring på meg, så fikk jeg vært med på en møte. Og det var jeg veldig glad for nå fikk jeg litt ekstra informasjon om den hytta, og litt mer hvordan jeg skal ha det. Så det er nydelig, så nå er det bare å følge med. Så jeg gleder meg, det skal jeg love dere. Hvordan er det, Anders? Hæ? Er du fornøyd? Ja, det står vi. Slipper meg. Det er bedre enn jeg er på skolen. Det er det, men... Det er hardere også. Jeg er tungt å skal henge med på oppdraget ditt, da. Ja, vart. Det er så tungt i dag. Ja. Enn du, fornøyd? Ja, det var jo noen pekker som planlagt. Ja. Ja, men når jeg står på plan, så er det bra. Jeg sprang ned, jeg kunne i hvert fall. Det var jo to uker, det var veldig bra. 1000 var ikke så bra. Lidels. Skal vi alle sammen få se tiden her nå?
skal du ikke få flir av meg. Det står 314, 306, 301, 301, 3 blank, 258. Takk for i dag. Da vi ute på ski igjen. Bare se på det her. Å, herregud. Det altså så fint. Der med Pernille, hun går jo framfor meg. Jeg går uten slava, så har hun egentlig ikke sjans til å henge på, men her går noe nytt tempo. Og så er det godt å være på ski igjen. Er du enig, Pernille? Er du enig at det er fint å være på ski i dag? Det var deilig i dag. Takk for turen. Takk for turen, ja. Hvordan var det med å gå med en langsløksløper? Som der? Ja. Det var veldig stas. Har du... Langslaget i dårlig teknikk. Det er i hvert fall ikke langslaget i best teknikk. Det kan vi nå konkurrere med. Opp i bilen nå. Ja. Finne frem bilnøkkeren nå. Ja, det var jeg som hadde den, ja. Ja, så kan du finne frem når du får tida. Og skal vi kalle det reklamefilm, eller skal vi kalle det en sånn promo for Skitour 2020 som skal avslutte her da, i Granåsen den 22. og 23. februar. Så nå har vi noen som har vært så heldige og fått æren å ha vært med på den promofilmen og satt opp telt. Og satt telt bål, og ja, hva skal vi si? Bare ser noe ut som den koser seg. Jeg skal ut på økt, så skal være så ærlig å si at det er tungt å motivere seg til å gå ut på økt nå når jeg liksom har... fått kjent litt på det gode liv. Det må jeg jo si, men sånn er det. Så jeg håper jo å se så mange som mulig oppe her den 22.23. Og det som jeg kan si nå, er at hvis dere går inn på Instagramen min, så er det nå lagt ut en konkurranse hvor to stykker vinner to billetter og opphold til begge to til Skitour 2020 i Trondheim her. Hele en, eller begge i Trondheim. Så det er bare å gå inn og delta, og så kanskje hvis man er heldig, så... Kanskje vi skal legge på en liten meet and greet eller noe, for seg. Så det er bare å gå inn og på Insta nå, og så delta, og så kanskje er du så heldig at du sitter oppi her. Og hvis du ikke vinner, så håper jeg å sitte oppi LL da. Det er jo det som er viktigst der. Så nå skal vi være på sånn morsdagsmiddag til mormor, så tjo hei. Yeah. Nå er vi på middagsselskap. Men vi må dra. Vi er ferdig spist, og vi skal dra. Men jeg tenkte faktisk noe som jeg heter mormor for, så tenkte jeg egentlig at vi skulle avslutte uka. Og uka her har jo vært litt, hva skal vi si, litt turbulent. Jeg har gått mye uten sava, har ikke vært helt slag. Prøve å holde humøret på topp, det er det jeg prøver på. Men det som er da, etter at vi forrige mandag gikk ut med forrige ukes vlogg, så har jeg satt og lest alle kommentarene som er på YouTube. Og jeg vil bare si til dere at jeg har sett utrolig pris på alle kommentarene. Fordi hvor mye fine kommentarer jeg har fått. Alle som mener at jeg kommer til å komme fort tilbake. Og som sier at det er viktig at jeg får leve et litt normalt liv. Alle sånne der ting. Det er ting jeg har sett veldig, veldig pris på. Så det vil jeg bare si til dere. For det er viktig for meg å si til dere. Og så gjør det at jeg blir ekstra motivert og ekstra glad til å prøve å gjøre den jobben som jeg tror kreves. For å forhåpentligvis være tilbake. Men her er da status. Nå klarer jeg å strekke ut fingrene ganske bra, klarer å bøye dem ganske bra, så vi er positive til at det går rett veien. Og så skal jeg ta meg til legen på torsdagen, for da får vi siste avgjørelse på om jeg får gå turen eller ikke. Men vi krysser jo fingrene, så jeg gleder meg til å se. Jeg har god tro, vil jeg si. Så, og så, en siste ting, og det er at vi avslutter uka, og vi sier... Takk for nå. Gleder deg sikkert til neste uke, for da starter Skitour. Forhåpentligvis med meg tilbake på start. Ola skal være med film. Ola har vinterferie. Det blir mye sykeklipp. Så da håper jeg at det blir en positiv opplevelse. Så på gjensyn, folkens. Og så er det, som jeg skrev på Instagram, det er en motspake jeg går oppover. Så nå begynner jeg, tror jeg vi begynner å nærme oss toppen. Så
Og da blir det farlig. Så det er bare å, som han Christian Ulriksen sier i det lange løp, det er bare å spenne skoene og stå i det.